Nei, du vet, på sånne seminarer så blir det... En bussjåfør, en bussjåfør, det er en mann i godt humør. Og har han ikke godt humør, så er han ingen bussjåfør. En bussjåfør, en bussjåfør, det er en mann i godt humør. Disse er gratis, ikke sant? De er gratis. Jeg visste det. Ja, ha det fint. Det er faste plasser. Det er lov å ta brus, ikke sant? Det er lov å ta brus så mye man vil. Det er lov å blande. Ta meg selv, tok i barn. For en liten pause, skal vi si at vi møtes ved badebassenget om 20 minutter. Hva? Badebasseng? Yes! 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 Bomba! Jeg fant dille! Nei, det er ikke her. Løype! Løype! Jeg skal bare ha det sær, ja. Nei, det er faste plasser. Det er faste plasser. I kveld kan jeg være oppe så lenge jeg vil, jeg. I hvert fall til 11. Men oppe plass fortsatt, ja. Du tatt på i går, det var strange og sånn. Det var det. Det gikk rett med dere. Det er kjempefint, det ble en stent, men... Ja, ja, det kan jo hende at det blir. Fasteplasser! Fasteplasser! Bare hyggelig. Ja, er det noen som har noen synspunkter på dette seminaret om å beholde barnet i seg? Ja, jeg har det! Jeg har det! Ja! Har jeg ikke det? Ja!